50 000 møtte opp for å se Harry Styles konsert I Glasgow lørdag 11. juni. Men for en av dem går det fryktelig galt. Så du det? Det som starter som en uskyldig konsertvideo blir plutselig langt mer dramatisk. For den fallende mannen ikke en del av showet. Et øyenvitne sier til Camera One at det var et skummelt øyeblikk, og det var et sjokk å se ham falle rett foran meg. Ifølge det lokale politiet falt mannen 3 etasjer ned. Han skal utrolig nok ikke ha pådratt seg alvorlige skader.